Den gamle rekorden 16, så 17. Student Åsmund Brunstad Øyehaug fra Ørsta har en hobby litt utenom det vanlige. I flere år har han jobbet seg mot å slå rekorder og mot å skulle bli enda bedre i sin hobby. Pull-ups. Åsmund tar ofte pull-ups der han kan, og har lenge brukt fritiden sin på å ta en joggetur til de arenaene han vet om, som godt tilrettelagt for idretten han driver med. Han svært fornøyd med fasilitetene som stativet av Volda Skatepark har å by på. Jeg har drevet med det i mange år i forbindelse med langrenn. Og så har treningen dabba litt av der. Og så har jeg tenkt at pull-ups må være der jeg har litt potensial til å bli god. Så da tenkte jeg at om jeg gjør det, må jeg gjøre det jeg har gjennom til. Åsmund liker å eksperimentere med øvelsen. Han tar mange ulike varianter pull-ups for å utvikle seg selv innenfor greina. For en øvelse som dette, er det i tillegg til å være sterk, viktig med god beliggenhet. Ifølge Åsmund selv, er det viktig å ha gode omgivelser for å ha det kjekt på trening. For det første er det en fin natur. En deilig med naturopplevelse samtidig som du trener. I stedet for å være inne på et svett treningssenter. Og så, i tillegg til det, så er det ikke mulighet til å henge opp sånn pull-up-apparat på hybelen der jeg bor nå. Det var det på forrige, men det er ikke der jeg bor nå. Så da må jeg gå en plass der jeg kan ta pull-ups. Han er en ivrig pull-upper og leter stadig etter forklaringer på hvordan øvelsen fungerer i teorien. Det er jorda som løfter meg opp. Nei, jeg dreker ned jorda, eller sånn.